Vi har veldig mange spill. Vi har fått det yvere blomstret i vanskesegning. Vi har fått flere testbutikker nå bare den siste tida. Vi har fått flere matbutikker. Og ja, det begynner grunnen å vokse seg helt til her i Vanskeland og Kjenia. Vi har grunnen det meste. Og i dag så skal dere få sett mye av det vi har å by på i Vanskeland. Tror det eller ei, men vi har spik i Vanskeland, for dere som ikke visste det. Dere kan få lakert neglene. Dere kan få stelt håret. Dere kan få slett å gå opp fra innerst til ytterst. Dere kan få sko. Dere kan pynte dere på håret. Dere kan gå ut og luke i hagen. Dere kan kjøpe noe og sette ned i hagen. Dere kan henge opp nye gardiner hvis dere vil. Dere kan få en pleieavtale. Dere kan få dere nye skolesekker hvis dere er unge. Og det gjelder faktisk an å kjøpe reiseeffekter her også, midt i Vanse. Så det gjelder an å kjøpe ungdomsbedrift, alle har hørt om det. Det fikk der i Vanse, lager mye fint. Kjøpte selv akkurat når du får en halvtime siden. Jeg er veldig godt fornøyd med det kjøpet. Vi er i grunn veldig, veldig, veldig mye.